og de kommer over inn sånn. Vi skal spise mat. Vi har funnet herlig myrvann oppe på tundraen. Det skal vi koke lenge. Dette er bra. Jeg liker ved Bravo 1 et lite vann som vi umiddelbart bare kaller lille morfin. Tundraen er flat, det regnet vi med. Veldig spennende. Nå er Harald og jeg ute og går. Vi har kommet til et lite vann. Vi ser etter campen selvfølgelig nå. I et dalsøk. De andre har reist nordover. Vestover. Mens vi holder på litt sørover. Og det morsomme er her foran meg. Så ligger det da rester fra vinterens morsomheter. Her er det reinsdyrfot med ulvebæsj rundt. Dette er sånn det ser ut innover her. Det er en veldig flott natur. Vi går nå på toppen av vannbanken. Bortover her er det gått reinsdyr. Dessverre er vannene tomme for fisk. Nå er Bjørn og jeg er midt ute på Svartehytta heite her. Til vår store glede så har vi oppdaget, eller Bjørn har oppdaget, at vi begynner å nærme oss målet for dagens tur. Men det som overrasker oss og gleder oss er at på toppen, på åskanten til høyre, er det masse moskus. Så det kan bli moskushaller til middag. Da er vi på det såkalte Rally 1. Rally 2 er vi her nå. Ja, det vil si det første dalsøkket som er potensielt det Helge var i. Det er også et trekk fra Sandy Lake og over som trapperne og indianerne har brukt. Her kommer alfalaget inn, og de har hatt en god turn. De har en av de lengste turene i dag, og det er jo imponerende. Komme nå. Men de hadde en long break oppå haugen her med insektmasker. Ja, vanvittig altså. Ja, hårreir. Skikkelig plagsom. De lå bak sekken hele veien. Ja. Jeg følte at vi virkelig prøvde å ta rotta på oss oppi her, men Ja. vi hadde bøtemidler. Det er 2 ting som har prøvd å ta knekken på meg i dag. Ja. Det er black flies, Ja. og så er den der sekken jeg har på ryggen. Ja. Men hverken sekken eller black fliesen klarte det dit. Det er i hvert fall, det var lenger å gå enn jeg hadde trodd, for å si det sånn. Ja. Jeg hadde ikke trodd det skulle være såpass langt, ja, altså. Fy faen, jeg skal love at det gikk berserk på den der rosinen og nøtteposen og så få den vekk da. Ja, spiste dere ikke lunsj, eller? Nei, vi spiste bare rosiner, sjokolade og hadde bare en liten sopp. Altså, det ble langt å gå, altså. Det gikk jo veldig fint, da. Bortsett at det var så utrolig tung sekk. Ja. Men som jeg sier, så kommer jo formen sakte, men sikkert. Han gjør det, vet Det du. var bedre for hver dag. Ja. Og sekken blir jo lettere og lettere. Ja. Magen krymper. Det eneste som ikke kommer til å bli bedre her, tror jeg, det er myggen. Nei, den blir det same. For den kommer med der, altså. For det er jo... Så dere noe interessant underveis? Så bortest til vannet der, så var det noen utrolig feite fugler. Hvorfor skjøter de ikke? Nei, altså for det første var de for langt unna, og så var de på vann. Så Ja. jeg gadd ikke å tenke på å svømme ut for å hente dem. Nei. Så ellers så sånn, i forhold til leting etter campen, så trodde vi en stund vi så noe som kunne være interessant. Ja. Men når vi kom litt nærmere, så vi at det var for lang avstand ned til vann, blant annet. Det var skogholt som lå i dalføret, men det var ikke noe vann i nærheten. Det var veldig langt unna. Ja, riktig. Og da vi undersøkte det ikke veldig nøye når vi så det. Det terrenget som vi ser rundt her, det ligner jo veldig, skal vi si, formasjonen og sånne ting, så vi er ikke i fullstendig gal teig, hvis man regner med en stor teig. Det er denne typen, men så dette er, når vi sier det at, når vi har sagt at dette som et aktuelt område, så er ikke dette et slag i luften. Dette er veldig riktig å få undersøkt her, men vi har vel konkludert nedover denne strekka her at det er ikke her. En ode til villmarken. Kan du si et dikt til villmarken? Skulle jeg gjerne ha gjort
villmarken, den fjern, men nå den nær. Karis, ode til villmarken. Vet du hva for noe? En ode til villmarken. Ode? Ja, OB, altså. OB til villmarken. Villmark, du villmark. Fra Norge vi dro, for villmarkens søken. Gjennom snådrift vi padlet og tok opp på tundraen. På tundraen vi fant ingenmannsland. Her var det stille, bortsett fra summing. Ja. Ja, men det er bra da, karer. Trenger ikke å være rim. Jeg trodde det skulle være rim, jeg. I'm in love with a Nei, ikke. Rybak har ingenting her å gjøre. Ødelegger alt. Nå er det bare å dra hjem. Han ødela alt. Alle dette er Charlie over. Hva har skjedd? Vi startet opp sammen og skulle snakkes klokken 1 for å avtale lunsjtid og sted. Så gikk de ut mot vest, og vi nordvest cirka. Vi hørte etter en times tid et skudd. Det kan være andejakten deres. Men vi har ikke hørt dem på radio i det hele tatt. Så det eneste vi har hørt fra dem er dette skuddet i det fjerne. Liten bekk eller elv som kan være den elven, lille elven, som Helge Ingstad omtaler som elven forbi tundracampen, som skilte to vann, hvor tundracampen lå mellom. Vi er på søk og har funnet en huggsflate inntil høyre her, og fjellformasjoner og billedvinkler fra billedmaterialet vi har, som ikke kan utelukke at dette er tundracampen. Bevege oss innover. Jeg tror det er gode muligheter. Nå skal vi gå gjennom de siste detaljene, så får vi se. Ja, da er vi ved en veldig aktuell spot, som vi har kalt Rally 3, for hvor Helge Ingstad kan ha hatt campen sin. Vi har nå nettopp kommet fra Sirkus Sør
og allerede kjente igjen en del fjellformasjoner. Nå er vi inne i selve denne oasen, har allerede identifisert og sett flere hogstmerker og flere trær som er felt. De andre som kom til nå, Bjørn kan bekrefte at dette mener han er svært gammelt, 50 til 80 år, kanskje eldre, som helt klart er høgg. Det ble nevnt hogst av trær. Nå går jeg nærmere et tre som, for det første så står det en stubbe her. Det er helt klart at hvis man med første øyekast ser på den med våre øyne, så ser den ut som den er bare gammel og sliten, ikke noe mer enn det. Men hvis vi går til det andre treet, som er da delen av resten av det, så ser det også ut som dette er bare gammelt og slitt tre. Men går vi til enden på det, så vil vi se noe annet. Her ser vi enden på det. Dette treet er ikke gnagd av en bever, og det er heller ikke hogd ned av naturen. Det er hogd av et menneske med øks, sannsynligvis. Og på hvordan treet ser ut, så vil man helt klart se at dette er et gammelt tre. Så alt tyder på at det i hvert fall er hogd ned for mange, mange år siden. Og her oppe går alt som har med forråtnelse og så videre ganske tregt. Vi har hogd og brent en del av de trærne som er her oppe, og det er utvilsomt slik at de trærne som er her, de er veldig tette i årringene, har masse kvae, og det gjør at du får en konserverende effekt i seg selv, som også motvirker råte. Så la oss filme litt mer og andre steder, for å kunne dokumentere enda bedre hva vi tror er Helge Ingstads tundracamp. Her ser vi 2 trebiter. Hvis man ser nederst på dem, så ser man at de er skråskjært, noe som også tyder på at dette har blitt sagd i, hogd, og på alt som er av mark og gammelt, så ser det veldig gammelt ut. Men det er klart vi har problemer med å vite hvor gammelt det er. Vi kan selvsagt ta det med ned, biter av dette her, og så finne ut av omtrent alderen på disse tingene. Nå er jeg lenger inn i buskassa her, og det kan også se ut som her at det er trær som er gamle og råtne, men som ikke nødvendigvis har litt døden ved å brekke, men kanskje har blitt sagd ned eller hogd ned. Og det ser vi flere steder her, og inni dette stedet her så er det mye spennende. Her for eksempel så filmer jeg da det som vi antar er ulvedritt, som vi har sett mange andre steder også. Her er viddekjerret innover. Her, der oppe, er steinen, ja hvis jeg ser den herfra, der oppe er steinen som er på bildet. Nå skal det bli godt med litt gryte under myggnettingen her.